Hei igjen, det er straks klart for siste mulighet til å være med og kjempe om tøffe nøtteskjorter og 5000 kroner. Men aller først, løsningene fra i går. Se her da, så hyggelig da. Det var hyggelig. Kom inn da. Aller først i går tok vi turen til Ulrik Nes og hans nudistvenner. Vi skulle frem til en energikilde som særlig brukes på strømløse hytter. Man har så mye hår på kroppen som det jeg har. Så er det altså, så skal det ikke mer til enn en liten gnist på avveie, så står det jo jeg i lys lue. For der er jeg, det er hjelp til å være forsiktig, så jeg liker ikke helt dette her. Propan var løsningsordet på den første oppgaven. Det kan jo fort bli litt kaldt. Og da er det bare utrolig deilig å ha dette lille glovarme krypinnet, hvor vi altså kan snike oss inn og bli av varme inn til beinet. Vi fikk bli med nudistene inn på et lunt og varmt lite rom, og lurte på et finsk navn på dette rommet. Og sauna var det ordet vi skulle frem til. Nå tar jeg flasken! Esten Skarnes trakk spennende paralleller mellom trylling og religion i møte med magikeren Arnsteino. Og så sånn, det er glasset kommet dit, og flasken er kommet dit. Kan hvem som helst lære seg å spikre en kar fast i to bjelker? Og spurte om navnet på en virkelig mirakelmann. Hvem delte Rødehavet i det gamle testamentet? Nei, det tror jeg ikke. Det går ikke an. Nei, det er jeg ikke sikker på. Moses var svaret på denne oppgaven. Jeg plukket opp en sånn mossing. Fy fra moss. Så ble jeg bedekket på 0,0. Deretter hørte vi fem stykker snakke om en person, men om hvem. Etter at hun valgte å bli fysioterapeut, så har jeg gjort alt jeg kan for å få stive muskler, så jeg kan bli knadd over det. Om prinsesse Märtha. Jeg leter etter malings. Jeg finner ikke etter malings. Til slutt i går tok vi turen til en gjeng polakker som pusset opp et hus mens eieren var på påskeferie. Vi lurte på hva slags folkemusikk Sergej lytter til når han har hjemlengsel. Og svaret her var polka. Hovedløsningsordet vi var ute etter beskriver karbohydrater som er særlig populære blant degosser og fattige studenter. Og på brettet vårt får vi servert pasta.